Er du teknisk anlagt? Glad i fysiske arbeidsoppgaver og har gode samarbeidsevner? Kanskje er en jobb innen havbruk noe for akkurat deg? I denne filmen møter vi noen som har valgt å satse på nettopp dette. Markus er havbruksteknikerlærling for Finnsnes Dykk- og Anleggsservice. Firmaet leverer servicetjenester til blant annet havbruksnæringen. Vi gjør noe litt forskjellig. Vi tar noe og setter ut anlegg og har service på anlegg og kjører ROV. Sånn du ser, så låter vi inn og rører opp. Å være havbrukstekniker betyr at du utfører kontroller, vedlikeholdsarbeid og drift av tekniske innretninger som brukes i akvanæringen. Hei, jeg heter for Erlend Kristoffer Haram. Erlend Kristoffer jobber som driftstekniker i Lerøy Midt. Oppdrettsanlegget ligger i naturskjønne omgivelser i Tingvoll kommune i Møre og Romsdal. Arbeidsdagen min, den går ut på at den skal passe på at laksen har det bra til enhver tid. Og da må vi ut på merden med båt og så se hvordan den har det. Ifølge lovverket har laksen krav på et miljø som sikrer god velferd gjennom hele sin livssyklus. God fiskevelferd bidrar også til god kvalitet på det ferdige produktet. Vi må ha fôr og et godt miljø. Vi skal også sjekke at alt utstyr fungerer. Og hvis det ikke fungerer, da skal vi fikse det på en veldig sikker og HMS-relatert måte. Utdanningsløpet til Markus startet på Senja videregående skole. Her gikk han på naturbruk blå, etterfulgt av aquakultur, før han startet som lærling. Det er fint å komme seg bort fra skolebenken og få være i arbeid og få gjort noe ut av seg. Jeg liker noe å være på havet og være i arbeid. Så er det jo greie folk å jobbe med, så det er jo bra. Jeg hadde utdanningen min på Val videregående skole. Det er en skole som ligger i Næresund kommune. Der fikk jeg mye hjelp av dyktige lærere som lærte meg mye av teorien som var veldig grei å ha når jeg skulle ut i lærlingebedrift. Etter 2 år her hos læreren mitt så har jeg endelig fått muligheten til å gjøre ferdig mitt fagbrev, som gikk veldig bra grunnet at jeg har gode kollegaer som jeg jobber med sammen hver eneste dag. Begge guttene stortrives i jobben. Og det er mange gode grunner til. Jeg får jo lov til å være ut hver eneste dag, og det er jo helt fantastisk. Jeg får også jobbe med gode kollegaer som har mye peiling og som lærer meg noe nytt hver eneste dag. De ønsker gjerne å anbefale havbruksnæringen til andre. Hvis du liker å jobbe og være på havet og gjøre forskjellige arbeid, så er det en fin linje å søke. Hvis du har lyst på en jobb der du slipper å sitte inn på et kontor hver eneste dag, men får lov til å jobbe ute og ha det artig og jobbe fysisk, da bør du studere akvakulturfaget, sånn som jeg har gjort.